I 1906 startet utbyggingen av Tussåen kraftverk i Tussedal. Fossene, som hadde gjort Odda og Tussedal til to av Norges største turister på 1800-tallet, skulle nå legges i rør for å bli elektrisk kraft. Albert Peterson hadde fått i oppdrag å bygge karbidfabrikk i Norge. Han henvendte seg til meg, og vi stiftet AS Tussefallene april 1906. Jeg sto for kraftanlegget, mens han sto for fabrikkene. Tussåvassdraget ville produsere rikelig med kraft til verdens største karbidfabrikk. For å føre vannet ned til kraftstasjonen ved Sørfjorden, ble det bygd en inntaksdam i Skjeggedal 420 meter over havet. Derifra gikk vannet gjennom en 3,4 kilometer lang tunnel, drevet med handboring og dynamitt. Vannet fosset i tunnelen ned til fordelingsbassenget på Lilletopp, og derifra ned gjennom Rørgata til kraftstasjonen. Det ble lagt to rør i et bratt og vanskelig terreng, opp til vasstunnelene 400 meter over havet. Nedre del av røret var helsveiste tomme tjukke deler på 6 meters lengde og vekt på 4-5 tonn. Lenger oppe var røret tunnere og ble klinket for hånd. Hvert enkelt rør ble fraktet i en tralle og lagt på plass fra en skinnegang. Et tungt og farefullt arbeid. Fjellsiden var så inn i helvete bratt, på det bratteste 60 graders lutning. Siste delen av Rørgatan lå i 45 graders terreng. Den delen kaller vi for sletten. Arbeidet i tunnelen var ikke for alle. Mange måtte gi opp, men for de som heldt ut var gevinsten desto større. Jeg likte anleggsarbeidet, og det beste var tunnelarbeidet. Vi tjente bedre, og det var mer trevlig. Vi hadde meterpris og kunne selv kontrollere vår fortjeneste. Vi var våre egne herrer. Så sto man ned og slog seg svettet og snørret an. Da Tussåen var ferdig utbygd i 1918, var et kapittel i den norske industrielle revolusjonen over. Tussåen-utbyggingen var i 1906 den første virkelig store vannkraftutbyggingen i Norge. Vi hadde aldri gjort et lignende arbeid. Det var et stort steg i framveksten av det moderne velferdssamfunnet Norge. Arbeta for faen! I graven kan ni kvile!